Hei! Hei! Vi bør kanskje snakke sammen. Isak! Vi setter oss. Han forelsket meg. Hjertet for meg. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort denne høsten om ikke det hadde vært for deg. Jeg har jo ikke hatt veldig mange personer i livet mitt som jeg føler jeg kan stole på. Det går bra. Hei. Ok. Uansett. Halla. Hei. Så trist. Neida. Jeg tenker at du er jævlig ærlig med meg nå. Ja. For hvis ikke jeg tror det. Han er forelsket han noensinne. Det hadde vært litt kult om du fortalte. Own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss the chance to blow. This opportunity comes one. Hei! Skjer? Ingenting spesielt, tenk. Det var bedre enn før. Trenger du et spill? Blir det ikke på bordet? Jeg har gjort det. Med hvem da? Noen andre girls. Du kan kjøpe Pepsi Max Engel. Råka? FIFA. Følelser for meg. Som du ikke visste det. Du bare kan snakke med den, ikke sant? Det biter ikke, liksom. Han ikke er bra med for deg. Fully kom jeg, man. Nei, jeg spurte ikke hva på parkeringsplassen her oppe. Det blir fett for meg, det. Jeg sitter der som en jævlig idiot. Og bare håper på at du en dag skjønner at... I hvert fall, det blir fest. Hei. Hei. Du var ikke på skolen i dag? Nei. Du er sikker på at du ikke trenger hjelp? Neida. Hei, Eva! Hvordan går det med deg? Det går... Men...
Men du skjønner virkelig ikke hvorfor? Nei, jeg skjønner virkelig ikke hvorfor. Tenk da. Du bra. Jeg blir ufortjent at du får så mye hate, altså. Jeg har bestemt meg for å bytte skole. Ganske sur på deg. For jeg tenkte at du hadde utnyttet meg og sånne ting.